Konstanze er 5 år og bor på en øy i et hus med en hage, sammen med mammaen og pappaen sin og 6 søsken. Her er det mange kaniner og katter, hester og høner og haner og mange flere dyr. Konstanze tegner familien sin. Den yngste er Evelina. Hun er 9 måneder. Toralf er 3 år. Så kommer Thomas. Han er 13. Store søster Silje er 15 år. Daniel, 19 år. Og Geir er eldst og 21 år. Så kommer de som har laget alle barna. Mamma, Marianne og pappa Roy. Dette er menneskefaget. Konstanze er veldig glad i alle søsknene sine. Hun lærer masse av dem. På gården er alle med å hjelpe til, så blir arbeidet mye enklere. Derfor er det fint at de er en stor familie. Når solen skinner, passer det å snu gresset slik at det tørker. Dette blir til høy, og høy kan brukes til masse. Mat til dyrene, seng til kaninene, rugeplass til hønsene, eller til å leke i. Toralf og Konstanze leker ofte i hønsegården, og kattungene får være med når kyllingene skal mates. Jeg skjønner at det er. De har også en påfugl. Han er sjefen i hønsegården og følger med på alt som foregår. Her på Kjøyda er det godt å vokse opp.